Ut på tur. Aldri sur. Sjaman! Med deg måtte du ha drikka, sånn at en damer kunne sjekka. Jeg var fri før Heimert, og det var også han Reinert. Jeg knekk om meg til utsalget, mens jeg tenkte på utvalget. Gi meg en kasse med mat, sa jeg til dama med langt og bra. Ja, det kan du få, men det blir ikke bedre for å gi rabatt. Nei, til det jeg ikke villig. Det här det var inte bra. Jag måste ringa han Jomar. Eller kanske han Otmar. Men jag fick inte tag i någon, så jag måste ta en telefon. Samma med långt och brak. Hej, hej, kanske med mat. Jag masar och masar men fick inte avslag. Hon sa, du, för det här är ett statligt bolag. Så jeg la opp på ryggen, og så dro jeg fra en styr.